Hello, kiddies. I'm Polly the Puppet. What shall we do today? I know. Let's all clean our rooms. Hello, Polly. I'll clean my room in exchange for your immortal soul. Velkommen til Sinnsyn. Jeg heter Sondre Risom Livre, psykolog, og dette webpsykologens podcast, hverdagspsykologi for fagfolk og folk flest. Jeg ikke sint, bare skuffa. Skyld binder og straffer mer effektivt enn sinne, og den i familien som kan pålegge andre skyld, alltid den med mest makt. Vi ser videre på dynamikker i dysfunksjonelle familier. Familien kan noen ganger fungere som et følelsesmessig reservoar. Sammen med venner og bekjente forsøker vi som regel å regulere oss selv ut fra sosiale hensyn. Vi uttrykker ikke alltid våre følelser på en umaskert måte i sosiale situasjoner. Blant våre nærmeste og innad i familien stiller det seg imidlertid litt annerledes. Ofte er det i kontakt med de som står oss nærmest, vi våger å føle mest, og dermed er det også her det oppstår de sterkeste gnistningene. Innenfor psykologifaget er det en lang tradisjon som ser på individets psykiske konflikter og hvordan individet relaterer seg til andre mennesker. I praksis har man derfor hatt en tendens til å neglisjere fokus på familien og drevet individualterapi. Salvador Minuchin skrev en bok som heter «Familier og familieterapi» i 1974, og denne har deretter vært med på å øke fokus på familiens sentrale rolle i menneskets psykologiske landskap. Familien betrakter man ofte som et system, og den familieterapeutiske tradisjonen har derfor dratt veksel på systemteori i sin utforming av et psykologisk rammeverk med familien i sentrum. Dersom individet sliter med psykiske vanskeligheter, vil det nødvendigvis også påvirke hele familien. På samme måte kan man si at konflikter i familien påvirker individet, og i mange sammenhenger er det kunstig å behandle mennesker isolert uten hensyn til familiære forhold. I denne episoden tar vi for oss ulike psykologiske mekanismer som gjør seg gjeldende i familier. Målet er å kartlegge noen typiske strukturer i familier som ikke fungerer optimalt. I en tidligere episode om dysfunksjonelle familier har vi sett på familier som isolerer seg og unngår kontakt med omverdenen. Det kan føre til psykiske spenninger innad i familiesystemet som ikke finner sin løsning fordi familien ikke åpner opp for hjelp eller innspill utenfra. I tillegg tok jeg for meg en uheldig familiekonstellasjon hvor barna brukes som partnersubstitutt fordi foreldrene snakker dårlig sammen. Det gir barna for mye ansvar og skaper en usunn feilbalanse i forholdet mellom foreldre og barn. Vi har også sett på familier hvor de psykiske grensene mellom familiemedlemmene uklare. Her var problemet at man snakker og tenker for hverandre, noe som kan forstyrre menneskets behov for selvstendighet. Jeg har også sett på familier som har lite følelsesmessig åpenhet overfor hverandre, og vi har sett på familier hvor barna fungerer som stabilisatorer for uvennskap mellom foreldrene. I denne episoden skal vi fortsette i samme spor og se på familier hvor et av medlemmene fungerer som syndebukk. Vi skal se på hvordan skyldfordeling kan kontrollere familiemedlemmer, og hvordan barn kan presses inn i ulike roller for å virkeliggjøre det foreldrene selv ikke har oppnådd. Disse artiklene om familiedynamikker og dysfunksjonelle familier bygger jeg hovedsakelig på boka til Johan Kullberg som heter «Dynamisk psykiatri i teori og praksis», og jeg har også basert den på boka til Salvador Minuchin som altså heter «Familier og familieterapi». Jeg starter ut med det som dreier seg om skyldfordeling. Det er setningen som mange har hørt, «Jeg er ikke sint, men bare skuffa». Det er en setning som jeg tror dukker opp i de fleste hjem. Å belemre noen med en følelse av skyld er et velkjent og effektivt middel for å kontrollere andre. I en familie kan det utspille seg på den måten at eksempelvis foreldrene aldri blir direkte sinte, men i stedet reagerer med å bli lei seg og skuffa. Skyldfølelse er noe som binder mennesker på en langt mer ettertrykkelig måte enn en likefrem reprimande. Dermed er skyld ofte en mye verre psykologisk straff enn sinne. Den franske filosofen og idehistorikeren Michel Foucault har analysert dette fenomenet fra et sosiologisk perspektiv.
I boken Overvåkning og straff viser han hvordan mennesket i et moderne samfunn lever under en slags konstant overvåkning. Det å legge merke til andres ugjerninger, men ikke reagere med sinne, men i stedet la vedkommende få vite og føle at det er sett, er ifølge Foucault den verste formen for straff. Det betyr at individet internaliserer herskeforholdet og gjør seg til kilde for sin egen underkuelse. Man blir sin egen indre tyrann og straffer seg selv under tyngden av en smertefull skyldfølelse. Det familiemedlemmet som har makten eller evnen til å pålegge skyld, er alltid den egentlige lederen, selv om det kan virke som om det formelle lederskapet ligger hos en annen. Det kan godt være at det er en annen i familien som får gjennomslag for sine ønsker og tanker, men den som fordeler skyld har altså den egentlige makta. Ja da, vi reiser på ferie dit du vil, men sommeren er likevel ødelagt. På denne måten er skyld noe av det mest effektive som finnes når det handler om å kontrollere andre mennesker. En tydelig straff kan man gjerne ta, og dermed gjøre opp for seg. Eksempelvis må barnet gå på rommet til det kan oppføre seg skikkelig. Her er det en årsak og en virkning som er ganske lett å forholde seg til. Dersom foreldrene isteden reagerer med en stilltiende skuffelse, risikerer de å anstifte en stor skyldfølelse i barnet som på sikt kan fungere som en nådeløs indre dommer i barnets psykologiske landskap. Resultatet kan bli at barnet vokser opp med en diffus dårlig samvittighet som legger beslag på mye av selvfølelsen og hemmer en sunn utvikling. I en familie er det altså den som har evnen til å fordele skyld, som har den største makten, og da makten i hermetegn, for her er det jo snakk om en destruktiv makt eller maktmisbruk. Å belemre andre med skyldfølelse er psykologisk sett en svært tung straff. Skyld binder mennesker på en mer ettertrykkelig måte enn en likefrem reprimande, og setningen «Jeg er ikke sint, men veldig skuffa» illustrerer denne problematikken ganske tydelig. Her kommer noen punkter eller en liten liste med påstander, og igjen, hvis man da nikker bekreftende til flere av disse påstandene, så kan det være at skyldfordeling og personer som mer eller mindre manipulerer andre med skyldfølelse kan være på spill i den familien du har i tankene når du eventuelt nikker bekreftende til disse påstandene. Punkt 1. Er det noen i familien som lett påtar seg martyrrollen og sier at det er ikke så farlig med meg, mens denne måten å være på ofte gir andre dårlig samvittighet? Punkt 2. Er det noen i familien som tilsynelatende er selvoppofrende på en måte hvor de andre får en følelse av å stå i gjeld til personen? Punkt 3. Er det en person i familien som unnlater å be om hjelp da de synes å foretrekke den posisjonen hvor de kan beklage seg over at andre svikter, altså det vi gjerne kaller for offerrollen? Punkt 4. Er det noen i familien som aldri uttrykker sin motstand og mening direkte, men isteden reagerer med å føle seg svikta i diskusjoner eller konfrontasjoner? Og punkt 5. Er det noen i familien som ikke blir sinte, men isteden uttrykker en sterk skuffelse over de andre ved uoverensstemmelser? Hvis du på noen måte kjenner igjen en variant av «det er ikke så farlig med meg, bare tenk på deg selv, du», underforstått «stakkars meg og egoistiske deg», eller «jeg er ikke sint, bare skuffa», så kan du ha utbytte av den følgende foredraget. Det er igjen et gammelt foredrag hvor jeg gjentar mye av det jeg allerede har sagt nå. Det er denne forelesningen jeg holdt i 2012, som nå er delt opp i små episoder her på Sinnsyn, og målet er som sagt å gå gjennom de mest destruktive familiedynamikkene, for hvis vi kan se de, så kan vi kanskje forsøke å korrigere for de sporene som går i feil retning. Så her kommer et gammelt foredrag hvor jeg snakker om, ja, litt om offerrollen og familiemedlemmer som har da evnen til å fordele skyld til de andre, og sånn sett legge beslag på mye av de andres mentale energi i kraft av at de pålegges dårlig samvittighet og en kronisk underliggende skyldfølelse. What a lovely morning! Time to wake the children. Hello world, hear the song that we sing. All right, I'm awake. Jeg sitter på kontor på ABUP, og så skal møte en familie. Og så kommer det en familie inn, og så er det
Faren virker veldig tydelig, det er han som snakker, det virker som han som er sjef, det er han som på en måte bestemmer i familien her. Men det er ikke alltid den som virker som den tydeligste lederen, som er lederen i en familie. Det viser seg gang på at den i familien som kan fordele skyld, er den som har mest makt. Og skyldfordeling og det å gi andre skyldfølelse er den beste måten å binde mennesker på. Det å få kjeft, det at en annen person er tydelig sint på deg, er ofte mye bedre enn at foreldrene sier «Jeg er ikke sint, men jeg er skuffa». Det er det mange som har hørt. «Jeg er ikke sint på deg, jeg er bare skuffa». Skuffelsen, den er dobbelt så tung å bære som det å faktisk få kjeft for noe man har gjort galt. Foucault er en sånn filosof som har snakket om dette, som snakker om straff. Eller han skrev mye om straff. Og han så før i tida, så straffet man med 10 piskeslag. Du har gjort noe gærent, du får 10 piskeslag, så er vi ferdig med det. Han mener det er en mer human, eller han argumenterer litt for at dette kanskje ikke er... For oss er det helt horribelt å straffe noen med 10 piskeslag, og det er det. Men den straffen vi gir i dag, så du får ikke 10 piskeslag, du blir bare utestengt, eller folk snakker bak ryggen din, du blir satt i fengsel, du blir stigmatisert, du blir på en måte satt på siden, og du skal skamme deg. Den veier ofte, eller kanskje tyngre, enn 10 piskeslag. Tar 10 minutter, gjør dritvondt, så er du ferdig med det. Det er jo ikke sånn vi ønsker å ha det, men den subtile straffen, at vi er skuffet over deg, du støtes ut, du er ikke som oss, du er et dårligere menneske, og bare det hele tiden er kanskje en vel så vond byrde. Så skyldfordeling bør man se etter i familier. Sånn, mor sier nei, det er ikke så farlig, men du har ødelagt hele sommeren. Det er ikke så farlig om sommeren har blitt ødelagt, vi kan ta det neste år. Sånne små kommentarer som biter og som gir deg dårlig samvittighet resten av livet, det er skyldfordeling er ille. Takk for at du hørte på Sinnsyn. Takk til alle som har kjøpt bøkene og ratet podcasten og anbefalt den til venner og bekjente i sosiale medier eller face to face. Det var det jeg hadde om familiedynamikker for i dag. Jeg hadde jo egentlig tenkt til å snakke om foreldre som lever gjennom barna sine. Altså de som har sånne små skjønnhetsdronninger, eller har et eller annet prosjekt eller en ambisjon de selv ikke har klart å leve ut, men da lever ut via barna sine. Men det temaet, det sparer jeg til neste episode, neste korte episode da, om destruktive familiedynamikker. Så hvis du er mer interessert, så må du bare stay tuned, og på gjenhør!